Hej och välkommen till en ny episode av kanske vi genomförar. Nej, vi genomförar. Tack inte det. Släng på ny intro. Vi drev och såg lite på Crazy Moves of the King och bekräftade nog en gång att jag tänkte på Tekken 5 igen. Fordi... Är du helt säker på att du någon gång har spelat Tekken 3? Eller att du inte bara har minne från Tekken 5? Fan, digga måten Tekken 3 är på PlayStation 2. Ja, fy fan. Jag driver. Digga... Men jag fann en annan mad move, och det är den där spinning throw. Bak, fram, ned till vänster, ned till höger, bak. Fyrkant. Klarar vi att huska det? Förväntar du seriöst att huska den? Gör du det? Du kommer ju inte. Nej, jag ska inte vara negativ. Låt mig bara få det kring igen. Okej. Okay. Bak, fram, ned till vänster, ned till höger, bak. Okej. Okay. Bak, fram, ned till höger, bak, fyrkant. Wow, det var en dritbra move. En liten måten han bare... Okej, Yoshimitsu, hvis du bare tar det... Oi. Fuck, hvis du bare roer litt ned nå. Var det faktisk noe som du skal gjøre? Den der hoppespinning framover? Nei. Nei, det var... Jeg spiller som King Egg nå. Åja. Men godt forsøk. Stemmer det. Jo, takk skal du ha. Nå misforstår jeg, faen. Okej, så nå blir jeg forvirret fordi at King er på andre siden av skjermen. Ja. Så nå må jeg se på den, og så må jeg tenke baklengs. Okay. Ja, fordi det der er vel i retning finnen din. Er det ikke det? Ja. Ja. Er det det? Så det er jo... Så den bytter faktisk plass når jeg bytter plass? Det ser faktisk sånn ut. Åh, oh, wow. Jeg ikke noe... Jeg lover ingenting, altså. Nei, ikke noe. Jo, men der... Jo, vent nå. When facing right. Oh, gjør det. Ok, så ikke noe crazy. Ok. Så det er så frem tilbake. Med til... Så det er det jeg må huske, det er bare, ok. Der ja, det var akkurat den du ville. Jeg får ikke det til! Frem tilbake! Så du det? Så jeg heter på grabball! Jeg får ikke det nesten til! Oi! Holy wow. Shit! Du klarte holy det, holy shit! Nå skjer det! Craziness! Har han på seg to klokker? Han King? Ja, han er alltid... Han har liksom løvetid og mennesketid, eller hva er det han? Han er alltid bekymret over hva klokka er. Ikke sant? Og så må være helt, helt sikker. Ja. Han har ikke tid til å se på feil arm. Nei. På hva klokka, så nå er han på begge. Ikke sant. Eller som King ville sagt det. Rar, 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 rar. Sånn. Han er bare en løve som lever som et menneske. Så han går til butikken, og så skal han merke, og han bare... Alle bare splekter når han kommer hjem i butikken. Han bare, åh, King sad, King just want milk. Ok. Bakfram, ned til venstre. Bakfram, ned til venstre. Bakfram. Bakfram. Pan! Og sånn, nå står det jo bare facing right. Men vi facer jo left nå, ja. Så... Det er jo en heil... shitty ting. Så det er fram... Fram til... Ok. Hvis du bare roer litt ned. Man! Det er den mest underholdende episoden jeg kanskje gjennomfører noen gang. Ok, nå skjer det, ok. Fan! Ok. Wow! Shit. Jeg vet ikke det som var moven, men det var masse kulere. Jeg bare gjør det, jeg. Ja, nå vet jeg ikke hvordan jeg gjorde det. Jeg får bare banke, jeg. Jeg får ikke til å... Jeg vil påstå at dette er vel den dårligste runden du har spilt hittil. Jeg spiller virkelig aldri King, ja, men altså... Essentially, det er bare å sparke og slå deg til deg der uen. Men King, er han menneske? Eller er han tiger? Eller det er et godt spørsmål, for han er vrestler. Ja. Og vrestler liker å gå i masker. Ikke sant. Fordi... I toeren så har du Armor King. Armor King, ja. Ja, men her er King. Og det jeg husker er at King er vel... Eller var vel alkoholiker eller noe sånt nå. Og så finner... Ja, men det er sant! Og så finner Armor Kingen på gata eller noe sånt nå. Men det er flere av...
King? Flere av dem. Ja, ja, ja. Det er en community av løvefolk. Ja, av Royal Lions, holdt jeg på å si. Og alle driver med wrestling. Alle driver med wrestling. Det er en greie. Det er en greie. Nei, men jo, fordi... Er det ikke det? Fordi jeg tror det er i Tekken 2, hvor jeg gråt. Fordi King sin ending cutscene er så trist. Fordi King går liksom til sånn der, det er som julaften eller noe sånt da. Og så er King utenom vinteren, og så går han til et hus og ser gjennom et vindu. Og der er det liksom en familie, som man da tolker er hans familie, som sitter og har det koselig og spiser mat og sånt. Har de løvefjes også? Nei, de er ikke. Ok. Det hadde vært jævlig moro hvis det var ikke hadde det. Nå er jeg veldig spent på hva du skal si. Kan du rar, sende meg gravy en kjære? Kan du rar? Og så sender du over sausen. Kan du sende meg sausen? Og så er det klassisk musikk i bakgrunnen. Og så er det skikkelig sofistikert. Helt til jeg begynner å ete. Først må jeg be før maten, og så gjør jeg det, og så... Det er liksom, det er masse, det er liksom masse sånne der, det er kokte poteter, grønnsaker, saus, og så kommer det en levende antilope inn, som de bare angriper. Det er en stor tallerken mitt nå, så løfter den låken, og så er det en levende antilope. Det er så jævlig bra. Og så må de bare jakte han med, ene løven. Å, men se, det er jo familien til King i bakgrunnen. Der er det! Mom? Dad? Det var perfekt av den vana kom med. Ok, så han ser inn på familien sin, ja. Som ikke eter en levende antilope. Som ikke eter en levende antilope, og så er han trist, og så går han. Og du husker at det er grått som liten, og det er faktisk ikke tull heller. Jeg husker, hvorfor slås Julia på Heihachi sin bane? Fordi Julia har ikke sin egen bane, så det har bare assignet Heihachi sin til henne. Det er ofte sånn. Kødder du? Nei. Ingen av de nye karakterene du unlocker, bortsett fra de som er med fra før, det er Heihachi og Ogre, og True Ogre har sine egne bane. Så noen havner på Eddie sin bane, noen havner på... Law sin bane. Mm. Jeg bare trodde at Heihachi sin bane liksom var... Ja, det er jo den. Fast. Ja. Fordi, er det ikke, han er en del av storyen og greier. Ja, alle de originale karakterene har faste bane. Ok. Så Paul har den der backyard shitty plassen. Eddie av en eller annen grunn har skauen. Jeg vet ikke hvorfor. Det er sant, det. Yoshimitsu har skogen han også. Ja, også skal. Eller han har skogen, og Mokujin får den samme banen når du unlocker. Ah, ja, ok. Oi, shit. God. Skikkelig fotballtakling. Av og til så tar han bare helt av. Oi, da. Faen, nå må du... Nå er det skjerpere. God. Men ok, så... Men King, han har... Er han vanlig i den cutscenen, eller har han fortsatt på seg maske? Nei, han har maske. Så jeg tror liksom det er et eller annet noe sånn at... Fordi, her er greia. Han som bor i første etasjen her, Kristoffer, ja. Han er jo megafan av Tekken. Okay. Og han og jeg har spilt veldig mye Tekken, og det var en dag her for en god stund siden, hvor jeg googlet hva som er greia med King. Og greia er vel det at King var en familiemann, og så ble han alkoholiker, og livet fucket seg opp. Og så angrer han på det, og så ble han tatt opp av Armor King til å bli en wrestler. Og ja. Det er greia, tror jeg. Men det tar aldri av seg. Jeg tror aldri de tar det som maske av meg. Eller er det etter noen sånn der sci-fi-greier med at «You can't live without the mask» Bane-opplegg at... Nei, det tror jeg ikke. Så han er et menneske med en løvemaske, han er ikke en løve... Nei, jeg tror han er... Jeg tror han er en løvemaske. Han uten noe garanti da, i det hele tatt. Ja, altså... Fordi han lager løvelyder. Han gjør det. Oi, her har vi noe. Er det her han fra Tekken 4 kommer? Nei, der har vi den! Det er Armor King! Der er han faen meg, Armor King. Så Armor King er treneren hans. Ja, han er treneren hans. Men han er ikke fornøyd. Kom nå da, pappa! Are you proud now, dad? Roar!
Roar! Og så leter han etter... Han har gått. Han kjeder seg. Faen, hva er det så... så... triste... Hva er det så... Hva var det for noe? Jeg vet ikke! Og så får en måte å avslutte en cutscene på, den slutta jo så brått. Takk for at dere så på denne episoden, da kanskje vi gjennomfører. Vi ses neste episode. Ha det bra! Ha det! Har du egentlig noen gang delt en video? Hvis du ikke har det, så synes jeg du skal gjøre det. Det har vært veldig trivelig. Del gjerne videoen din på Facebook og alle andre typer social media outlets. Gjør gjerne det, så jeg når ut til flere mennesker. Og gjerne abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det allerede.